fra at det skal være sevende blikk. Sånn. Se om vi kommer med, liksom. Ja, Heidi, dette altså ditt første VM, og du skal ri dressur. Ja. For Abondi. Ja, det sa jeg. Baklengs. Programmet egentlig fra, altså jeg rir hesten baklengs, og så programmet baklengs da. Og så må dommerne, det som blir verst at dommerne, de må dømme baklengs, og spikerne må snakke baklengs, så jeg tror dette kan bli ganske gøy. De må også dømme baklengs, ja. Begynner med. Den der kan vi spare til sånne der funny clips på slutten av. De må